Grifo, ja. Hvor gammel du? Fem. Du fem år? Oi, så tøff du alt med her i dag. Hva skal du gjøre for oss i dag, da? Danse. Du skal danse? Har du danset lenge? Ja. Ja, du liker å danse. Hele livet, kanskje? Hele livet har du danset? Nei. Ja. Har du lyst til å starte? Ja. Vær så god. Ja, det gjør du. Danser hele tiden, og Michael Jackson favorittmannen. Mm. Ja, min også. Du har fulgt godt med på Michael Jackson, for jeg synes du gjør det veldig likt som han. Det synes jeg kjempebra. Mm, bare hyggelig. Jeg tror folk nå sett i stua og har koset seg med det de har fått se. Du fem år, og det var imponerende bra. Går du på dans, en sånn dansetime, og gjør du det? Nei, har du lært det selv? Ja. Er det helt sant? Du bare kunne det. Har du sett litt på Michael Jackson? Han har sett på TV, sier de i salen her. Og så er du så god, Filippo. Er det broren din? Du, der kom smilet. Vet du hva? Oi! Det var en stort, stor bror. Du er rett og slett født til å danse, tenker jeg. Det du gjorde nå, det imponerte meg enormt. Ja. Og da skal du få stemmer fra oss. Fra meg får du stort ja. Veldig, veldig stort ja. Og ja, ja fra meg. Ja fra meg også. Ja, og fra meg også får du et stort ja. Tusen, tusen takk. Ja, du skal til Oslo, du! Yeah. Gud, seriøst, hjertet mitt! Han har aldri fått seg manager, så er du storebror. Ja, ja. Nei, jeg skal stå her. De elsker det, storebroren. Er det en tilbud? Nå kommer enda storebroren som er manager til han igjen. Er det en tilbud? Nå kommer en til! Åh, tusen takk!